Jeg har jo alltid villet prøve langrenn. Så har jeg liksom ikke tatt taket. Det er litt det der med å liksom utfordre seg på en ny sport, og noe som er usikkert, og hva man trenger av utstyr og det hele. Men så kommer jeg til et punkt at ja, man har jo bare ett liv, og hva har man å tape på å prøve noe nytt? Det er jo litt typisk når man er kommet litt opp i årene at man glemmer å utfordre seg selv og flytte grensene sine og prøve noe nytt. Plutselig så kommer du inn i et miljø hvor du treffer nye folk og du får en ny input. Det gir en utrolig mestringsfølelse som aldri er for sent å ta tak i. Det å være med på breddesamling får jeg både treningen og lærer teknikk. Jeg får ekspertisen fra trenerne som er her. Så er det også sosiale. Det er god stemning. Man lærer masse. Gir masse energi. Bare på de dagene jeg har vært der, har jeg sett en enorm progresjon både på meg selv, men også på andre. Det er veldig gøy å se, altså. Så bli med på breddesamling. Jeg gleder meg til å treffe deg.